Her sitter jeg, han Mini, inne i en Mini. Og grunnen til at jeg gjør det, det er at i dag skal jeg få lov å gi bort den bilen her fra Gjensidige til en ung gutt på 18 år, på grunn av at han har brukt appen der man øvelseskjører og registrerer hvordan man har gjort. Før hvert arrangement. Hva skjer her? Hei! Hei! Se der, ja! Hvor det går? Hei! Hei! Hva du heter? Trude. Hei, Trude. Hvor hyggelig. Kan jeg få låne den her? Ja. Hei, hvor det går med dere? Hvis jeg nå da tar og trekker ut en av dere, så kan jeg få lov å komme ned og prøve bilen og teste den. Så hvis jeg da lukker igjen øynene, og så trykker jeg på der. Skal vi se. Kasper Støvland Hansen. Nei, han er. Kasper Støvland Hansen. Han satt selvfølgelig bakerst. Hæ? Her kommer han tuslende. Hei, Kasper! Hvor det går? Det går fint. Du, har du lappen? Det har jeg. Hvor du har forsikringene henne? Gjensidige, tror jeg. Ja, ah, det er riktig. Gjensidige er riktig. For at jeg vet at Gjensidige har en app. Har du brukt den? Den har jeg brukt. Hvorfor har du brukt den? For å få billigere forsikring. Var det noen annen grunn til at du brukte den appen? Jeg hadde jo mulighet til å vinne en bil, da. Hvorfor tror du jeg står her i dag? Har jeg vinner bil? Kasper Støvland Hansen, bilen er din. Vær så god, du skal få en bil til meg. Hva har du å si til det? Nei, det er helt rått. Tror du at du blir en populært mann til skolen, du? Ja, det er skikkelig. Gratulerer så mye, Kasper. Da er vi fornøyd. Da er vi fornøyd. En mini mindre.